Ja. Apropos, jeg har drept i andre land, French og Moland, har du vært borte i, har du touchet på den? Den har vi touchet på. Ja. Vi har ikke gjort en episode av den, fordi der har vi hatt litt sånn planlagt litt sånn, ting vi eventuelt har lyst til å gjøre. Men det jeg kan si da, er at jeg har snakket med, for jeg har vært med på skytebanen hos en skytefyr fra politiet, som, der vi prøvde å gjenskape JFK-avstand og forskjellige ting. Ja, ja, det var kult. Jeg fant ut at jeg hadde truffet JFK på den avstanden. Ganske greit. Der var han, hva heter han? Oswald, var det den? Ja, ja. Oswald, ja. Mm. Jeg hadde, på den avstanden, det hadde gått helt fint. Ok. Så det var jo gøy å finne ut av, at jeg også kunne drept JFK hvis jeg ville. Men han er jo bekjent av gutta, og har jo vært det. Og da fikk vi liksom litt, høre litt om, for det første, at det var en backup-plan, dette med å kunne kvele seg selv til døde på cella. Det var liksom noe de hadde trent på i årevis, på å kunne få til, det å kvele seg selv. Yes! Ja, og da begynner du å skjønne hva slags folk det er. Det er harde gutter da, som ikke skal bli redde. Jeg visste ikke at det var mulig engang. Ja, nei, men det, altså, du gjør det helst med kompiser, og så vet du det at i det den sviktfølelsen kommer, eller den der, når det blir klemt rundt nakken, så får man ikke panikk. Man bare er ikke folk som fortsetter. Driver og gjør det når de driver og runker og sånt også? Jo. Jo, jo, jo. Husker Californication har en episode der, hvor han ene, han henger seg jo på badet. Ja. Han kommer seg ikke ut igjen. Nei, og det har skjedd. Og det mener jeg at det har skjedd med han ene spionen da, i Storbritannia, som vi også skal lage en episode på. Mm. Som plutselig var inne i en bag og holdt på, hadde appelsin i munnen, og det er mye der da. Helvete. Men når jeg fikk et innblikk der, fra hvordan han tenkte, han var våpenspesialisten, og han også har kontakt med French, når jeg først skjønte det, så ble jeg sånn, ok, men her stemmer ikke den offisielle historien da, i Kongo, den stemmer ikke det helt tatt. Og det har jeg senere fått oppleve på kroppen, der jeg ser krigere, da, spesialsoldater, folk som er jævlig opptatt av det, og vil være spesialsoldater, og har vært det i en eller annen grad, de er jævlig gode på krigføring. Fordi det nytter ikke, du må gjerne ha masse barnesoldater eller voksensoldater eller sånt, som ikke har fått noe særlig trening, som står og skyter med AK. Liksom. Mm. Men de skyter, de har ikke de stridsteknikkene da, innlært som man har hvis man er spesialsoldat. Mm. Så selve scenariet om at de gutta skjøyt han fyren og smiler og koser seg, at de hadde gjort på den måten der, det har jeg ikke tro på i det hele tatt. Og jeg tror også tre stykker som ikke er soldater, og så er det to spesialsoldater der i mørket, hvis de to spesialsoldatene skulle gått etter de, så hadde alle vært død og borte. Mm. Så da begynte jeg skjønne, ok, men da er det noe annet her da. For jeg har jo vært litt sånn åpen på, sånn, ja, okay, kanskje de var litt for glad i eventyrliv, og kanskje har glad gikk av en feiltagelse, eller at noe har skjedd da. For at jeg har frisk oppbekommelsen min her, de fleste husker kanskje bedre enn meg, men var det sjåføren i en bil de satt i som ble skutt? Ja. Ja, de var fem stykker. Mm, ja. Ja. French satt bakpå med to andre. Moland satt foran sammen med sjåføren. Ok. Mm. Så skulle vi frakte en motorsykkel på lasteplanen blant annet. Akkurat. Ja. Så midt på natta, midt ut på der, så hevdes det da at Moland skyter sjåføren, og de to andre gutta bakpå lasteplanet mener at de må løpe vekk, fordi French prøver å ta de. Det er den offisielle historien, og så tilfeldigvis var det noen regjeringssoldater i skogen som begynte å jage dem da. Mm. For de var jo på flykt en stund. Og det scenariet er helt usannsynlig, etter hva jeg har forstått mer og sett mer da. Jeg har sett treningene til, når du ser beredskapstroppen og hvordan de jobber, og hvordan spesialsoldatene i forsvaret jobber, så man kan få se på. Når man gjør stand-up og gjør stand-up på forsvaret, så har de av og til øvelser i området, og av og til bare bygninger du kan bruke. Mm. Da har de vise frem, ok, sånn går vi frem her. Og du er sjanseløs. Du er helt sjanseløs hvis du er utenfor og ikke er forberedt.